I denne filmen skal jeg vise hvordan du henter inn dine kursdeltagere, elever, studenter, hva det er for noe, sin mening om et tema. Og jeg skal bruke funksjonen open-ended. Så jeg går bort til høyre, og så trykker jeg på open-ended. Og her kan jeg nå gå inn, og så kan jeg skrive inn spørsmålet jeg ønsker å stille. Og jeg skal stille spørsmålet, hva mener du er det mest viktige om bruk av SRS, altså studentresponssystemer? Og så må jeg velge hvordan svaret skal komme fram på skjermen. Det er at den kan komme opp som bobler, da kommer det litt sånn strødd utover skjermen. Så er det at den kommer opp en og en, og så kan jeg bruke de pilene du ser på skjermen til å gå til neste svar og så videre. Den jeg pleier å bruke, det er den som heter såkalt floating grid, og da kommer fortløpende opp på skjermen de forskjellige svarene. Det er spesielt interessant når du har store forsamlinger. Så jeg trykker på floating grid, og her nede så kan du velge om du skal la deltakerne få lov til å svare flere ganger. Da er vi klare for å gjennomføre denne undersøkelsen. Jeg går opp i høyre hjørne og trykker på present. Studentene har selvfølgelig gått inn på menti.com og skrevet inn denne koden, og her ser vi at det kommer opp på skjermen forskjellige svaralternativer. Når vi for eksempel skal gå gjennom dette her i plenum, så kan jeg gå inn og så kan jeg klikke på den enkelte svaret. Her trykker jeg på den, og da får jeg alle får en stemme, som jeg da kan utgangspunktet diskutere med elevene, studentene, hva det skal være. Og så på en måte så kan jeg klikke meg gjennom på de forskjellige svarene, eller diskusjonselementene i forhold til når jeg vil at vi skal omhandle de. Ofte så er det sånn at det kan komme veldig mange svar inn hvis du har store auditorier. Da har du muligheten til å trykke enter for å pause scrollinga av spørsmål som kommer inn. Når skjermen blir full av spørsmål, så vil det finnes en scrollbar borte til høyre, der du kan scrolle deg opp til de gamle svarene. Så hvorfor bruker jeg open-ended spørsmål? Jo, det er for eksempel for å gi alle en stemme. Det er ikke alle som tør å snakke i klasserom eller auditorier. Det er også en god måte å idémyldre et tema. Det er en måte å se på deltakernes forforståelse, altså hva kan de om dette stoffet, for eksempel før vi begynner å gå gjennom det. Det handler om også å skru på studenten og få de i action og klar til det tema vi skal jobbe med. Vi avdekker godt holdninger med å stille sånne spørsmål som dette her, og til sist så er det jo et veldig godt utgangspunkt for en diskusjon i klassen.